Ja, Vi hørte at representanten Pollestads samarbeidspartner Eigil Knudsen ikke kunne garantere for fjerning av den såkalt midlertidige, situasjonsbestemte økte arbeidsgiveravgiften, som gjør det dyrere å ansette høykompetent arbeidskraft, som sentralt for nødvendig omstilling av Norge. Vi frykter jo selvfølgelig at dette en midlertidig avgift som skal dekke permanente utgiftsøkninger, og dermed kommer til å bli en permanent avgift. Og dette skaper nok en gang usikkerhet og øker politisk risiko for å investere i Norge. Siden det kanskje kan være vanskelig å tidsbestemme når den skal fjernes, men siden den kalles situasjonsbestemt, kanskje representanten Pollestad kan redegjøre for hvilken situasjon skal oppstå for at denne midlertidige situasjonsbestemte avgiften fjernes permanent. Pollestad? Nei, det ikke mulig å si hvor lenge den økonomiske situasjonen vi inne i nå vil vare. Så derfor viser jeg bare til det som representanten Knudsen sitt svar. Men det som helt sikkert at ei heller til neste år så kan vi finansiere budsjettet sånn som Høyre har gjort, med å selge et bygg her i Oslo som kanskje har vært 100 millioner for 450 millioner. Vi kan heller ikke neste år gjøre som Høyre har gjort, og finansiere budsjettet vårt med å ta utbytte for Agentum som ikke finnes. Vi kan heller ikke neste år inndra rundt 1 milliard kroner for lakseauksjonsinntekter som ikke finnes. Og vi kan heller ikke, som Høyre har gjort dette året, neste år finansiere statsbudsjettet med auksjoner på konsesjoner i Nordsjøen for vindkraft, som heller ikke finnes. Så vi vil også i 2024 måtte legge frem et ansvarlig budsjett med en god inndekning. Jeg merker meg at representanten Pollestad ikke kan garantere for å fjerne den såkalte midlertidige situasjonsbestemte avgiften som skaper utrygghet i næringslivet, og heller prøver å bruke svaret sitt på å latterliggjøre et budsjett som Høyre mener både ansvarlig og styringsdyktig, og som vi gjerne redegjør for i det videre. Men halvparten av alle norske barn går i trygge, gode private barnehager, barnehager som faktisk har sørget for barnehagedekning over hele Norge. Men i enighet med SV så har Senterpartiet kommet til at regjeringen nå skal gi kommunene nye og sterkere virkemidler til å regulere og dimensjonere det samlende barnehagetilbudet i kommunen. Kan Pollestad redegjøre litt på hva dette egentlig betyr, særlig for de private barnehagene, sett i lys av at Senterpartiet også da vil ha en tidsavgrenset tilskudd til private barnehager? Dette igjen skaper usikkerhet og politisk risiko i Norge. Hva betyr det egentlig for de private barnehagene? Pollestad? Senterpartiet opptatt av at vi skal ha billige, vi skal ha gode, trygge barnehager. Vi opptatt av at kommunene skal ha mulighet til å legge til rette for et barnehagetilbud som tilpasset lokale forhold. De private barnehagene har vært og en viktig del av det samlede barnehagetilbudet. Men vi ønsker jo å gi kommunene en mer mulighet til å styre politikken på dette området, og derfor har vi sagt i et forslag som vi har lagt frem, at vi skal utforske mulighetene for hvordan det kan gjøres, men det skal gjøres på en måte som sikrer forutsigbarheten både for kommunene og for de private aktørene og for de kommunale barnehagene.